Kadir Khan. Hva er ditt favorittfag på IDI? MMI. Programvarekvalitet og prosessforbedring. Visualisering og kanskje også kompilatorteknikk. Ok. Ok. Hva liker du best med visualisering? Ja, for det første er det på en måte en utfordring. Det er ikke så lett. Og resultatet du får av det er på en måte også noe du kan se på og noe du kan nyte. Da. Så det, hvis du gjør det bra, så ser det også bra ut. Da. Så du får litt en direkte tilbakemelding. Nei, det er veldig interessant å vite hvordan næringslivet tenker og hvordan du kan komme virkelig inn og forbedre ting. Jeg leste 2 dager før eksamen, og fikk jeg se. For the experimental taste. Får det som plukket med vafler og kaffe i timen. Det var den måten du gjorde det på. Ja. Vi hadde veldig morsomt, jeg, du og Azar, mens vi leste til eksamen.